Hei, hei. Da skal jeg snakke litt om endring og endringshistorie. Først så vil jeg at du skal prøve å besette deg ned. Du kan finne et papir, du kan stoppe teipen litt etter hvert. Og så prøv å tenke og gjerne skrive ned noen stikkord på en endringsprosess som du ser for deg at du enten står i, eller som du ser for deg at du skal gjennomføre fremover. Når man får det spørsmålet, så er det ofte lett å tenke ok, da må det være en stor prosess, det må være en stor endring. Men det vi tenker på her, det kan være innføring av en rutine, det kan være omrokering av noen team, det kan være flytting av hva som helst, det kan være ting som ikke omstrukturerer eller omorganiserer, men det kan være ting som gjør at dere må, som barnevernstjeneste må jobbe litt grann annerledes. Det kan handle om organisering, innføring, en endring av en arbeidsprosess, utvikling av en team, eller noe annet som det står her. Og da vil jeg at du skal prøve å tenke, hva er den helt konkrete lederutfordringen din i denne casen? Så skriv litt, tenk litt, stopp teipen litt, og så tar vi det videre når du har gjort det. Så har du gjort det? Og da tenker jeg at mens jeg prater, så kan du ha det caset og ha den prosessen i bakhodet. Så er det da lettere for deg å relatere en del av de teoriene, en del av de inngangene, en del av de forslagene som jeg da har. Endring. Ofte så, hvis man snakker om endring, så er det jo noen ting som kan oppfattes som litt negativt, eller noe negativt. Men jeg tror da, og vi tror at hvis du kommuniserer godt, og har en god prosess, og som ledes godt, så kan det ende godt. Og det innlegget her da, det skal jo hovedsnakke om kommunikasjon og kommunikative verktøy som du som barnevernsleder kan ta i bruk for å bedre endringsprosessene dine. Litt av grunnen til det som jeg sa i forhold til at vi blir litt urolig når vi hører ordet endring, det handler for mange om hva vil jeg miste. Og det kan være om endringen er liten, sant? Vi skal innføre noe, så kan dine barnevernsmedarbeidere bli urolig i forhold til at de ikke får til det nye. Sant? Vi snakker om ferdigheter. De kan tenke at ja, det er greit, jeg kan det jeg har gjort. Hvis vi skal endre det til noe nytt, så er jeg usikker på om jeg får det til, om jeg har de ferdighetene som skal til. Det kan også handle litt om, særlig hvis man har litt større endringer, som handler litt om hvordan man er organisert, så er det jo ulike maktbalanser i en tjeneste. Og da kan du få litt motstand på endring i forhold til det at den endrer seg, særlig de der uformelle strukturerne har en tendens til å endre seg i endring. Så er det den der som er kanskje mest grunnleggende, da, som er helt til slutt, som handler om identiteten. Det handler om hvem er vi, hva har vi vært, hva skal vi være, vil vi bli det vi skal være i det nye. Alle de prosessene og alle de tankene som folk har er med å gjøre at endringsprosessene kan du få litt motstand på, selv før du starter. Og så er vi jo alle mellomledere. Og mange av de endringene som du som barnevernsleder må ta, skal ta, er jo endringer som du ikke utgangspunktet initierer selv. Du er en kommune som du ikke sitter på toppen av, og selv om du driver en egen tjeneste, så vil mange av endringene, vil du nok oppleve at det påføres, fordi at helheten trenger det mer enn dere som nødvendigvis som tjeneste trenger det. Og da er det en del roller da, som blir ekstra viktig. Og det handler jo om å formidle det budskapet, sånn at du oversetter, formidler budskapet sånn at det blir ditt. Og oversette, som jeg sier, budskapet og konkretisere det for din avdeling. Det handler også om å skape forutsetninger for at medarbeiderne skal kunne prestere i endringen. Og så handler det om at du som leder må håndtere de reaksjonene som kommer, og det skal vi snakke om litt etter hvert. Og forebygge unødvendig motstand, og det er et viktig tema som vi skal ta med oss gjennom det innlegget her. Og så er det kanskje det viktigste, sant? Uansett om endringen er stor eller liten, så er den jo ikke ferdig, for den er en del av den daglige driften. Og der tror jeg at mange organisasjoner, mange kommuner, ikke blir gode nok, sant? Bestoppe før man er helt ferdig og helt klar. Så er det noen som snakker om en
om olika faser I ändring. Och jag tror att det är viktigt att huska att det kommer en del naturliga reaktioner på ändringar. Först så är det så att vissa ändringen är lite stor så att vissa den påverkar folk väldigt nära. Så är det ju så att man ofta först startar med lite benäktelse. Och då är det ju viktigt som ledare så att vi så ser det ser på den här så är liksom det som står I stor skrift det är på något sätt reaktion och så det som står som är mindre skrift under det är på något sätt tips och tricks till det som leder I förhåll till olika faser som medarbetare är i en ändring. Och när folk först blir liksom benäktna på att nej det här syns jag inte om så är det någonting med att vara lite sån faktaorienterat. Var tydlig, insister på realiteten. Och gjenta. Efter vart så kan man få en sån försvarsfase där medarbetaren känner på nej, nu måste stoppa en halv det här, vi gör som vi vill, inte komma med nya. Som är på något sätt en motstånd mot ändringen. Då tror jag att det är lurt att så höra på det så att det var lite sån aktiv I lyssningen men samtidigt så måste du också informera om hur det blir och ge mening till ändringen. Jag tror att det att du som mellanledare har kanske den viktigaste rollen din I ändringen. Det handlar om att vara en översätter. Försöka ge mening till det som kommer utanifrån eller det som man ska göra och försöka få det in I känslan på en måte som gör att det ger mening. Efterhvert så vill folk börja bearbeta. Det sker alltid. Då är det väldigt viktigt att vara raskt på banan I förhåll till att anerkänna, involvera, delegera, få folk att vara handlande I ändringar som kommer. Och när du är så heldig att du är på något sätt färdig med det och folk känner på att nu har vi fått en ny start, så är det ju hela tiden sånt att spara och stötta och implementera och belöna och ros. Så att på måte folk inte ramlar ner I ändringskurvan. Man säger ofta att när du jobbar med ändring så är det att utveckla något nytt. Samtidigt så handlar det ju då också om att du destruerar något som är tidigare etablerat. Så du skapar någonting men så ödelägger du någonting. Jag tror nog att folk är lite för god på att Och särskilt när I de faserna när medarbetarna har motstånd så blir man för god till att fira det nya så blir det för lite gravel så det blir för lite att ta på allvar det att folk syns att det här är vanskligt. Jag tror ju det att du lyckas ända bättre hvis, som ledare, hvis du på något sätt tar motstånd på allvar och jobbar med folk genom och skönna på något sätt den upplevelsen av den destruktion som någon upplever. Eller om du som ledare kanske tänker att pytt det här bör vara grejt. Det är faktiskt så att det kan vara det som du upplever som smått kan vara väldigt viktigt för en som sitter en annan sted I organisation. Det här har jag snackat lite grann om men jag vill också på något sätt förstärka det för jag tror jag är på något sätt kärnan I om det kommer att gå gott eller dåligt. Jag tror att ledelse handlar mycket om att skapa mening. Det handlar om att skapa mening för folk. Både I det som har varit och anerkänna det och det som ska bli. Om du klarar att översätta och skapa mening så tror jag att väldigt mycket fel på plats. Så har vi den disken. Hvis du vill, vi ska gå lite så fort I förhåll till disk I akkurat det inlägget här, men du vill finna I både I förhåll till team och I förhåll till enskilpersoner andra steder I barnvernlederportalen. Vi ser ju det att disk det handlar om att folk är olika. Du skiller mellan dem som är pågående, dem som är avväntande, dem som är upptatt av sak och dem som är upptatt av relation. Så att du får dea som vill framöver, du får ia som är lite mer entusiastisk, du får essa som är stabil, vänlig och du får cia som blir väldigt kvalitetsorienterat. I ändring under press så blir folk ända mer av det de egentligen är. Det är viktigt att huska att olika folk tåler ändring på olika vis. Och om du vill att en ändring ska lyckas så kan du inte tro att den samma medicin fungerar för alla. Och då och jag tror att många ändringsprocesser som inte går så gott, det är nettopp för det att ledaren blir dålig på att skilja mellan olika typer folk och skönna att någon dränger lite längre tid. Någon syns det är grett att det går fort. Någon tränger att få finna ut av det själv. Någon tränger att få vara med och styr.
Sant? Og hvis du skiller og finner ut av det der, så går det ofte bedre. Og i det da, så har du de hovedtrekkene som sagt du kan se på en del av de andre teipene som ligger ute her. Men du skiller da mellom de dominerende, som pågående saksorientert, sant? Som ikke liker å ta kontroll over omgivelsene eller bli utnyttet, og som vil ha valg og det å være effektiv. Den gjengen her, de tåler ofte endring godt, beveger seg fort fremover, synes det blir greit, gi dem litt mulighet for styring, så går det ofte veldig greit. Det samme er igjen pågående relasjonsorientert, følelsesstyrt og uorganisert. Det er ikke mye endring som går bra, særlig hvis du gir anerkjennelse, gir medbestemmelse, så går det ofte godt. De typene som synes det er vanskeligst med endring, det er S-ene, som er avventende og relasjonsorientert, men som det står her, sånn at man frykter plutselig forandring. Hele konseptet endring er vanskelig, man trenger mye tid, mye personlig oppmerksomhet. Så har du mye S-er sammen med deg, så er det lurt å passe på deg med endringstid. Og også C-ene, som lett opplever endring som kritikk av det som har vært. Som tenker at er vi sikre på at det nye vil bli like bra som det gamle? Har vi regnet oss frem til at dette blir ordentlig? Vet vi at familien vil få den samme hjelpen når vi nå innfører det samme? Vet vi at systemene som vi innfører, at de vil passe sammen? Og så videre og så videre. Dette tingene her er det viktig å huske når du jobber med endring. Og jeg tenker at du kanskje da kan ta et lite øyeblikk, og så kan du prøve å tenke gjennom utifra en sånn diskprofil, hvor vil du plassere deg selv? Og kanskje du kan prøve å tenke hvordan du selv opplever endring utifra din profil. Og når du har gjort det, så tenker jeg at du kanskje kan prøve å tenke, nå er det ikke sikkert du kan så mye om diskprofil, men allikevel så har du fått et lite bilde. Du prøver å tenke, hvordan tror du at dine medarbeidere vil reagere på den endringen utifra hvilken profil som de har? Og er det da sånn at de vil trenge ulikt fokus eller ulik hjelp gjennom at de er skrudd sammen på ulikt vis? Hvis du synes at oppgaven her er vanskelig, så er det som sagt ligget ut en andre snutte om disk som gjør at du vil skjønne det enda mer. Så bare finn et papir, og så skriver du litt, og så går vi videre litt etterpå. Da har du gjort det. Og en annen ting du kan jo reflektere litt over, og jeg har sagt litt om det, men det er noe med å prøve å se for deg din gjeng og ditt team. Og hvem er det, hvilke persontyper er det som opplever endring som mest krevende? Og hvordan bør du som leder og som barnevernsleder møte de folkene her når du er i endring? Finn et papir og så prøv å skrive og så tenk litt på det også. Det er gjort. Da går vi litt over på et annet tema, og det er, som sto i overskriften. Dette tror jeg er et viktig tema når du jobber med endring. Det kaller jeg endringshistorien. Dette handler om å skape mening, som vi snakket om. Det handler om at, å gjøre endringen forståelig, tydelig, relevant og ikke minst motiverende. Og prøv å komme seg bort fra det der at endring er dårlig og dumt og vanskelig og fælt. Og inn i noe der en endring er relevant for oss, og den er motiverende. Og en endringshistorie, det handler om å formidle en endring sånn at alle får en klar forståelse av behovet for endringer, og hva endringer går ut på, og hva som er målet med endringer. Hvis du skal begynne med en sånn jobb, så handler det først om å se på hva som er situasjonen for tjenesten akkurat nå. Du må alltid begynne med nå-situasjonen når du skal lage en god endringshistorie. Og så prøv å tenke på hva er behovet for endring. Og noen ganger så ligger det utenfor tjenesten, men allikevel så er jo det på en måte årsaken. Og hva er målet med endringen for den totale virksomheten, gitt at det er en endring da, som kommer utenifra? Og hva skal vi få til? Hva er vår rolle i det? Og jeg tror at en sånn endringshistorie er med og gir eierforhold til endringen. Og som jeg sa, sånn at den gjør den forståelig, tydelig, relevant og motiverende. Og den bør treffe folk. Sånn. Og det er derfor det er viktig at når du på en måte skal prøve å forklare endringen som en endringshistorie, så det handler det om å prøve å ta innover seg hva er medarbeideren sin forståelse av nå-situasjonen.
og den må treffe sånn at folk kjenner seg igjen. Og også at du sier noen ting om hvor skal vi hen? Og hva skal vi være gode på og stolt av fremover? Og det må si noen ting om hvorfor, om hva konkret endringen går ut på, og hva vi skal oppnå. Og jeg tenker at en sånn endringshistorie, det er noe helt konkret som du skriver ned, som du bruker i de aller fleste teammøtene og møtene du har, og som du gjentar og gjentar, og som på en måte du formidler endringen gjennom, og som da er med og gir mening til endringen. Og det må være tydelig, enkel og relevant, og som jeg har sagt, gi et klart bilde av endringen som du skal oppnå. Og eierforholdet, det er en annen ting som kan være veldig lurt, det er det å ha med seg folk på å gjøre den jobben her, sant? Og lage endringshistorien. Og skape arena for å diskutere betydningen av endringen. Sant? Og være med deg og hjelpe deg å lage den, sant? For å tilføre energi, motivasjon, sånn at du etter hvert endrer adferden. For de aller fleste endringer, det er på en måte ikke gjort før dine folk og dine barnevernere har på en måte endret adferden. Og også så er det med å tydeliggjøre den enkeltes rolle i og etter endringsprosessen. Og jeg tenker at da kunne du på samme måte som de andre oppgavene som du har fått. Så er det noen ting med å prøve å tenke på hva blir endringshistorien i den endringen som du har beskrevet. Hvordan skal jeg beskrive denne endringen til mine medarbeidere? Hva er kjernen i endringen? Og hva sier jeg for å gi medarbeiderne eierforhold til den endringen? Da vil jeg på samme måte som før at du bare finner et papir, skriver ned litt, kanskje stopper teipen et lite øyeblikk, og så prøver du å drodle litt i forhold til hva endringshistorien din blir. Da skal vi snakke litt om det siste temaet, og da er vi tilbake til å snakke om GROW. Jeg kommer ikke til å gå gjennom de grunnmodellene nå her, men det ligger flere innlegg på portalen, både i forhold til GROW i møte med enkeltpersoner og GROW i møte med teamet. Infomøter. Jobber man med store endringer, og så er infomøter et viktig treffpunkt med ansatte. Det som er viktig å huske på er det å ha en veldig klar tilgjengelig agenda. Kanskje som du har sendt ut på forhånd, så er det noe med tydelighet i endring. Når du jobber med endringsprosesser, så er det å være tydelig enda viktigere. Og gi rom for spørsmål, men samtidig hold en stram regi. Ønsket effekt av et infomøte, det er jo det at alle går fra møtet med en klart bilde av hva prosessen har vært og hva den vil være fremover. Og at du som leder opplever som tydelig. Og at alle vet hva neste steg i prosessen er når de går fra møtet. En fallgruve er jo det at man ikke gir nok rom for spørsmål. Et annet fallgruve, som på en måte blir den andre grøfta, det er jo det at du gir for mye rom for spørsmål, sånn at prosessen blir for åpen. Og her har vi da et forslag til hvordan du kan bruke GROW. Jeg tror ikke vi skal bruke mye tid på den nå, men den ligger her. Du kan hente den tilbake. Presentasjonene ligger her. Og hvis du skal ha et informøte i en endring, så kan du gå tilbake og finne den her. Men ideen er jo det at du setter et mål, at du sier noen ting om hva status er, du sier noen ting om hvilke muligheter, valg og hva man skal gjøre fremover, og så er man veldig tydelig på forpliktelsesfasen. Så GROW er et tips i infomøter som en mal. Endringssamtaler eller samtaler med enkeltpersoner i endring, oftest må du ha flere av de. Det er viktig da å ha som huskeregel å være tydelig på hva endringen innebærer konkret og hvordan medarbeiders rolle er. Det å tåle reaksjoner på endring, men også holde fast på realitetene, ikke forskjønne ting som egentlig er komplisert. En ønsket effekt vil være det at medarbeideren har en klar forståelse av hva endringen innebærer for avdelingen og for han eller hennes arbeidsoppgave. Og at medarbeideren har en klar plan for sitt eget bidrag i prosessen, konkretisert til oppgaven. Fallgruva er jo det at ledere er ubekvem med medarbeiderne sine reaksjoner, og derfor unngår å adressere dem. Og at leder blir utydelig. Tydelig.
Där vi satt upp en mal. Jag tror inte jag ska gå igenom hela den här. Det blir för komplicerat sån, men det ligger en mal här som du kan gå tillbaka till. Och på samma måte som binformatet och på andra gånger du brukar grow, så är det om att se på vad är målet och vad är statusen, vilka val tar du och hur förpliktar du dig. Och då tänker jag, hvis du ska ha de samtalen här, så hade jag velat brukt den malen här och så vill jag ha skrevet lite ner och förberett mig och så förbereder du en egen sån mal för varje enkelt samtale som du ska ha. Börjar vi faktiskt att vara färdiga? Och då är det en del förslag hvis du vill läsa lite mer om det här. För det första så går det an å lese Whitmores bok som är på något sätt grundläggande för grow. Så har vi i barnevernlederutdanningen som går på RKBU i Trondheim laget ett häfte som handlar lite om ledarträning som jag har lagat samman med en dame som heter Marit Husby. Så har du Henstad, Rekvang och Strøkens i ändringsledelse och ledelsesändring som också det går an å finne någon goda tips i. Så da sier jeg bare tusen takk og takk for oppmerksomheten.